Så skal vi høre at akkurat nå så kjører to afrikanere sørlandet rundt på skuter for å skaffe seg penger til lærerutdannelsen sin i Tanzania. Og kanskje kommer de til det, for nå går de fra dør til dør og selger bøker. De har blitt vant til norske veier, de to afrikanerne som i sommer skal farte rundt i kommuner på Sørlandet med skuter. We have communes like Bricknes. We have communes like Lillesand. De har vært i Norge et par sommer tidligere, og nå er de her igjen for å finansiere utdannelsen sin ved å selge bøker. Hei, hei. Hei, hei. Hei, god dag. God dag, god dag. Ja, jeg heter Nicolas. Hei, Nicolas. Ja, jeg kommer fra Tanzania. For example, for each year which I've been working, it has been enough for payment of one year scholarship. Det er jo kjempeflott at det går an å tjene penger til utdannelsen sin på den måten. Begge utdanner seg til lærere ved et universitet i Tanzania. When I'm finishing my study, I'm planning to be a teacher. I'm planning to teach people to know more much about Norway, the life of Norway, life of Europe. How Europe people, they are very good and nicely, and they support much. Det er nå totalt 52 studenter fra hele verden som er rundt på skuter i Norge for å selge bøker. De er spredt rundt om i hele landet for å delta i studentprogrammet til Norsk Bokforlag. Akkurat bokutvalget var ikke helt min smak. Men selv om salget ikke alltid går så godt, så er optimismen på topp. Benny, I happened to sell one book. So it was even nice for me because something is better than nothing.